Det var helt fantastisk. Altså, jeg koset meg så mye. Vi var en skikkelig, skikkelig fin gjeng. Det var veldig mye sprell og fanteri, så det var helt prima. Altså, jeg er jo en seriøs utøver. Jeg tror også at jeg blir litt stresset hvis det blir for seriøst, at det er liv om å gjøre. Da er ikke jeg på mitt beste, så jeg må liksom ha det litt sånn vanlig stemning og ha det litt gøy. Jeg tror jeg blir motivert veldig av ting jeg synes er gøy. Det å føle at du klarer noe du har jobbet hardt for. Det å liksom få kalt det betalt da, i gode plasseringer. Det er en skikkelig, skikkelig god følelse. Jeg har lyst til å gå i 23-VM. Hvis man blir tatt ut dit, så er det jo det å prestere. Da. I tillegg så har jeg lyst til å prøve å gå så fort at man kan få gått litt verdenscup. Jeg fikk jo gått i fjor, og altså, det var så gøy. Holmenkollen er så drømmearena. Herlighet, jeg koset meg så mye. Det var helt grusomt å gå opp til Frognerseteren. Men samtidig så gledet jeg meg så mye til å komme opp der, for det var så mye mennesker. Plutselig kunne jo de navnet mitt, og jeg koset meg så mye. Ja, da er det jo en 3 timer på morgenen da. Så er det å komme hjem, spise litt lunsj, så ut igjen sånn 4-5-tiden da. Og så ut på 2 timer økta. Så komme hjem igjen, spise litt middag, så slappe av på kvelden. Så gøy, eller så kjedelig, det kommer an på øyet som ser. Nei, altså er det fint vær, så synes jeg at det er skikkelig fint å dra ut på en litt lang treningstur. Og spesielt hvis du har godt selskap med noen gode venninner og sladrer litt og snakker. Da går tiden så fort, og da koser jeg meg skikkelig. Men samtidig så synes jeg ikke det er så gøy å gå ut i 3-4 grader regn på rulleski. Da koser jeg meg ikke så mye. Jeg vet jo at det skal gjøres. Hvis jeg ikke drar ut da, så kommer jeg jo ikke til å legge til rette for at jeg skal gjøre det så godt som mulig. Jeg tipper jo i en 8-4 jobb da, at det er sikkert noe der også som ikke er sånn kjempegøy, men som man bare må komme seg gjennom. Det tror jeg er å bruke de personene rundt deg. Ta nytte av de, lære av andre, og egentlig bare være åpen for innspill.